I denne videoen vil vi vise hvordan PIE-lekkasje stopper og PIE-flowstop monteres og driftes. Ventilen monteres ved hovedinntak, andre steder og rom med vanntilførsel og kan monteres på både kaldt og varmt vann. Ventilen skal alltid monteres av rørlegger. PIE-flowstop har aktuatorventil, og denne stenges automatisk ved strømbrudd. Ventilen kan åpnes manuelt ved å vri på det sorte hjulet og stenges igjen ved å trykke det sorte hjulet inn. Ventilen kobles så til hovedstyreenheten, som igjen kobles til strømnettet. Hovedenheten er klar til bruk da settet leveres, og det er kun ekstra sensorer som må kobles til. De trådløse ekstra sensorene drives av batteri. For å montere eller skifte batteri i sensoren tar du av lokket og setter batteriet på plass, som vist her. De ekstra sensorene må kobles til systemet. Dette gjøres ved å trykke inn tilkoblingsknappen på hovedenheten, samtidig som føleren til den trådløse sensoren holdes ned i vann. Da hovedenheten blinker, er sensoren koblet til systemet. Dette gjentas for hver ekstra sensor som kobles til systemet. Ved utkobling av en sensor vil alle sensorene kobles ut. Du følger samme prosedyre for å koble inn sensorene, og kobler så inn en og en sensor til alle er tilknyttet. Du kan også koble dørbryter til systemet. For å koble til dørbryteren holder du inne tilkoblingsknappen på hovedenheten. Pass på at dørbryteren er aktiv ved å skyve opp bryteren nederst, og hold så inne off-knappen. Da hovedenheten blinker er dørbryteren koblet til, og du kan slippe opp knappene. Dersom du har hatt lekkasje eller en føler har slått ut og stengt vannet, må du trykke reset-knappen på hovedenheten. Da vil systemet aktiveres igjen, og ventilen vil åpne for vanntilførsel. Takk for oppmerksomheten. Besøk oss på oberge.no.